Hei og velkommen til denne videoen. Jeg kan si god morgen, for det er morgen nå når jeg spiller inn denne her videoen. Mitt navn er Lars Haukeland, og jeg holder på med en videoserie om de to sønnene, eller den bortkomne sønnen, som vi oftest kaller han. Og nå er jeg kommet frem til den fjerde delen i denne videoserien. Så etter denne videoen her, så er det bare én video igjen. Nå er det sånn at jeg har flere videoer på dinosaurmann.wordpress.com, så du kan gå inn der og se hvis du ønsker å se på noen andre. Ellers så finner du de på YouTube. Men jeg delte opp og hadde egentlig tenkt å ha tre deler på denne bortkomne sønnen, men jeg fant ut det at i så fall den video nummer to ville bli altfor lang. Jeg er ikke helt sikker på den tredje, men derfor så delte jeg det opp litt, så det betyr jo det at det blir flere videoer å se på. Men når det er på video, så kan du sette på pause når du vil, så det er jo veldig greit å ha det på video. Historien om den bortkomne sønnen, eller den fortapte sønnen, eller den kjærlige faren, eller hva vi nå velger å kalle han. Arbeidstittelen min er De to sønnene, men det er jo fordi at det egentlig her handler om to sønner, ikke bare én. Og den historien finner vi i Lukas kapittel 15, fra vers 11 og så ut kapittelet, til og med vers 32. Så tenkte jeg skulle begynne med å lese igjennom historien. Det er en god historie som er sagt å være en av de beste fortellingene noensinne skrevet på papir. Og det er vel kanskje den ligningen som er best, eller den historien som er best av de som er best kjent av de som Jesus fortalte. Men jeg vil jo tro at den barmhjertige samaritanen egentlig er kanskje bedre kjent enn denne om de to sønnene og den kjærlige faren. Men det er i så fall en historie som er veldig godt kjent. Og Shakespeare for eksempel sa det at dette var den beste novellen som noensinne var skrevet. Men la oss lese gjennom fra vers nummer 11. Så sa han, det er Jesus: en mann hadde to sønner. Den yngste av dem sa til sin far: far, gi meg den delen av eiendommen som tilfaller meg. Så delte han eiendommen mellom dem. Ikke mange dager etterpå samlet den yngste sønnen sammen alt sitt og dro til et land langt borte. Der sløste han bort alt han eide i et utsvevende liv. Da han hadde brukt opp alt, ble det en svær hungersnød i det landet, og han begynte å lide nød. Da gikk han av sted og slo seg sammen med en av dem som bodde i landet. Han sendte ham ut på markene for å mate svin. Han spiste seg gjerne mett på de belgfruktene grisene åt av, for ingen ga ham noe. Men da han kom til seg selv, sa han: hvor mange av min fars leietjenere har brød i overflod, mens jeg selv går til grunne av sult? Jeg vil stå opp og gå til min far og si til ham: far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg er ikke lenger verdig til å kalles din sønn. Gi meg en tjeneste som en av leiekarene dine. Han sto opp og kom til sin far, men da han fremdeles var langt unna, så hans far ham og fikk inderlig medfølelse med ham. Han sprang ham i møte, falt ham om halsen og kysset ham. Sønnen sa til ham: far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg, og jeg er ikke lenger verdig til å kalles din sønn. Men faren sa til sine tjenere: hent frem den beste festdrakten og ha den på ham, og sett en ring på hånden og sandaler på føttene hans. Kom så hit med gjøkalven og slakt den, og la oss ete og være glade, for denne sønnen min var død og er blitt levende, han var fortapt og er funnet. Og festen og gleden begynte. Nå var hans eldre sønn ute på marken. Da han var på hjemvei og nærmet seg huset, hørte han musikk og dans. Så kalte han på en av tjenerne og spurte hva alt dette skulle bety. Han svarte ham: din bror er kommet, og fordi din far fikk ham tilbake i beste velgående, har han slaktet gjøkalven. Da ble han sint og ville ikke gå inn.
Derfor kom hans far ut og bønnfalt ham. Så svarte han sin far, «Se, i så mange år har jeg tjent deg. Jeg har aldri noensinne overtrådt ditt bud. Likevel har du aldri gitt meg så mye som et kje, så jeg kan kunne ha fest sammen med vennene mine. Men så snart denne sønnen din kom, han som har sløst bort arven etter deg sammen med prostituerte, da slaktet du gjøkalven for ham.» Han sa til ham, «Sønn, du er alltid hos meg, og alt mitt er ditt. Men nå er det rett at vi holder fest og er glade, for din bror var død og er blitt levende. Han var fortapt, men er nå funnet.» Historien om den bortkomne sønnen er egentlig i tre hoveddeler. Den yngste sønnen, faren og den eldste sønnen. Og video nummer én som vi så på, der hadde vi begynnelsen av historien, så ser mest på den yngste sønnen, ser det mest fra hans perspektiv, selv om det egentlig er hans historie vi leser hele fortellingen. Men det er han som er mest i fokus. Det er da fra vers 11 til vers 16. Så fra vers 17 så begynte vi å se på faren. Første delen så vi vers 17 til 21. Og del 3, video nummer 3, var del 2 om faren, så da var vers 22 til 24. Det var det vi så på sist. I dag skal vi, i denne fjerde delen, skal vi begynne å se litt på den eldste sønnen. Første delen av den eldste sønnen, og vi skal se på vers 25-28 i dag. Og så neste video, den femte videoen, vil da bli om den eldste sønnen igjen, men del 2 vil da være fra vers 29 og ut kapitlet, ut vers 32. Dette her var altså Jesu fortelling for fariseerne og de skriftlærde. Og dette her som vi leser her, det er egentlig en enkel fortelling, det er en genial fortelling, kan du faktisk si. Og det som er så spesielt der for oss, er at vi må få enkelte ting forklart for å forstå dybden i det som Jesus her sier. For vi lever i et vestlig samfunn i Norge i år 2022 foreløpig, og vi har en tendens til å tolke skriften ut ifra hvor vi bor og når vi bor der. Og da kan det av og til være litt vanskelig å forstå hvor saftig egentlig denne fortellingen som Jesus forteller er. Hvor dyp han er. Og alt det som ligger inni det som Jesus forsøker å si. Det er nesten som han stikker dolker i fariseerne og de skriftlærde her. Og denne historien, det handler altså om en kjærlig far og de to sønner hans. Det er ikke noe sånn spesielt mystisk med det. Det er enkelt å se. Men vi har en tendens til å fokusere på den yngste sønnen, fordi at han var en så stor synder og gjorde så stort opprør mot faren hans. Vi glemmer ofte å se på han eldste sønnen, som egentlig var den som var bildet på fariseerne, så Jesus ønsket å liksom gi et budskap til fariseerne om de med å bruke denne historien. Så det er viktig hvis vi skal forstå denne historien skikkelig, at vi forstår dette. Altså, Jesus, han kom for å gi oss frelse, og det med frelsen er jo det største som kan skje noen her i denne verden. Jeg har lyst til å lese om igjen vers nummer 7 og vers nummer 10 fra Lukas 15, for det var jo forskjellige fortellinger her i Lukas kapittel 15. Det var først en bortkommen sau, og så var det bortkommen mynt, og så var det bortkommen sønn da, til slutt. Og i vers 7 så sier Jesus, på samme måte skal det være større glede i himmelen over en synder som omvender seg, enn over 99 rettferdige som ikke har bruk for omvendelse. Og i vers 10,
På samme måte sier jeg dere, er det glede hos Guds engler over én synder som omvender seg. Ja. Jesus kom for å gi oss frelse, og englene, når de kom på julenatten, så sa de, vi bringer et budskap av stor glede. Det at Jesus var kommet, det at frelsen var tilgjengelig, det var en stor glede. Det at denne yngste sønnen omvendte seg, det var en stor glede. Og det var en stor glede som fariseerne og de skriftlærde ikke var i stand til å forstå. Jesus, kan du si, er julegaven til oss. Det nærmer seg jul, det er desember nå, og det er sånn at vi er inne i adventstiden, vi ser frem mot Jesus som skal komme på julaften, og hvis det er i England eller Statene, så er det kanskje på første juledag. Datoen er ikke viktig, det viktige er at den store gleden med at vi har fått Jesus, den store gleden med at vi kan få frelse. Og det var denne gleden, dette budskapet av glede som englene forkynte til hyrdene på marken. Og farens glede i denne historien her gir oss egentlig det beste bildet på glede. Han var så glad over å se denne sønnen hans som var gått fortapt, så var død, kan du si, og han var blitt levende igjen. Himmelen har enorm glede over å motta en synder. Og vi her, vi gleder oss over Jesus, vi som tror på han. Og Jesus, eller kanskje vi skal si Gud, treenigheten, gleder seg over oss. Det er veldig mye glede når det er snakk om frelse, når det er snakk om at de kristne kommer til Gud og får bli del av hans familie. Og som sagt, denne gleden skjønte ikke fariseerne. Er dette her verdens beste novelle? Kanskje. Det er i så fall en kjempegod historie, og på bare noen få vers, ja. Det er jo et lite stykke å lese da, men han er jo ikke så veldig lang den historien sammenlignet med andre noveller. Det ligger så mye inni her når vi først åpner opp. Vi har en kjærlig far, vi har en opprørsk ung sønn, vi har en lydig eldre sønn, og da er det lett for oss å tenke det at, ok, her har vi en god sønn, og så har vi en dårlig sønn. Men så enkelt var det ikke. Når vi faktisk studerer det, så var det faktisk to dårlige sønner. Og det skal jo vi begynne å se på nå i denne videoen her. Som jeg sa tidligere, ære og skam er viktig i kulturen i Midtøsten. Det var det på denne tiden, det var det på Jesus sin tid, og det er det også i dag, i 2022 i Midtøsten, så er det fremdeles veldig viktig at de skal holde ansiktet oppe, at de skal de skal ha æren bevart, og ingen må bringe skam over familien. Det er veldig vanskelig. Og fariseerne, som vi var inne på sist, de mente det at det lå mye ære i arbeid, i godt, ærlig arbeid. Og de mente jo det at arbeid var løsningen. Fariseerne var liksom de respektable, kan du si. Det var de som var den religiøse eliten i Israel på denne tiden. Og de bygget jo det de mente på tradisjoner, på lover, på normer. Og de ville helst ikke ha noen ting som forurenset dette her. De ville ikke ha noe som kom inn og forstyrret dette her. Og de holdt seg ofte for seg selv. Når vi leser om fariseerne i Bibelen, så ser vi at de gikk liksom opp med nesen i sky.
De var ganske stolte folk, kan du si. Så i historien så langt har vi sett en skamfull forespørsel. Dette med at den yngste sønnen kom og sa at han ville ha arven sin nå, med en gang. Og faren gir han faktisk det han ønsker. Og det sønnen ønsker er jo, altså den yngste sønnen, han ønsker fri vilje. Han ønsker å gjøre sånn som han vil. Og det er jo det Gud gjør til oss. Gud har et ønske for oss og våre liv, men vi har en fri vilje. Vi har fått en fri vilje, så det er opp til oss om vi vil følge Gud eller ikke. Så vi så denne skamfulle forespørselen, som er et bilde på hvordan vi syndere alle er, kan du si. Og så ser vi da en skamfull respons, at faren faktisk gir han denne friheten. Han gir han denne arven. Og selv om det er noe rent teknisk noen komplikasjoner her, så er det viktig å se det at han faren er så glad i sønnen sin at han gjør det. Han vet nok det at dette her ikke er det beste for han. Men han gjør det fordi at han er glad i han. Og han lar han få sin frie vilje. Så vi et skamfullt opprør. I vers 13-16 så ser vi det at han har dette opprøret sitt, han bruker opp alle pengene, og så ender han opp fattig, og hungersnød kommer, og han ender opp i grisebingen, som blir hans laveste punkt i historien. Og så ser vi da at det kommer en skamfull anger. Veldig mye skam i denne fortellingen, i så fall sett fra fariseernes side. Men han har en skamfull anger, og han kommer opp med en plan, og sier det at jeg skal hjem til min far, for han betaler god lønn til de som jobber for han, disse dagarbeiderne. Og det er hans store plan å gå tilbake til faren, si at han er uverdig. Og det er sånn vi må komme til Gud også, sant? Vi kommer til Gud og sier at vi er uverdig. Vi har spilt fallitt, vi har ødset bort det vi har. Vi har egentlig ingenting. Vi er fattige overfor han. Og så leser vi da om denne skamfulle mottagelsen da, av faren, at faren løper han imot det. Og vi snakket om hvordan adelsmenn og rike menn ikke løp på denne tiden. At dette var noe som var forbundet med skam. Og for fariseerne så var dette ikke bare latterlig, men det var sjokkerende. De sto sikkert der med åpen munn og vidåpne øyne. Og hvis de satt på en benk, så falt de sikkert ned. Og så vi da en skamfull gjenforening. Vi så dette her med at den yngste sønnen fikk denne kjortelen, disse festklærene, som var til beste, som bare var til spesielle anledninger, så brylluper og store fester i landsbyen gjerne. Og så fikk han en sånn signetring, som gjorde at han kunne liksom sette stempelet sitt på. Det betyr at han kunne gjøre som han ville egentlig med pengene og rikdommen og gården. Han overtok faktisk det. Og så fikk han sandaler på beina, står det, eller sko, og det betydde jo det at han var akseptert inn i familien igjen. Han var ikke en tjener eller en slave, for tjener og slaver, de hadde ikke sandaler på beina. Og dette òg er et bilde på frelse, kan du si. Og så vi da en skamfull fest, en skamfull glede, når faren tok gjøkalven, og vi snakket litt om hva gjøkalven var, og så skulle de spise og glede seg, så det står i vers 23, og
Grunnen til at de festet var jo det at sønnen hadde vært død, og nå var han blitt levende. Da festet de. På samme måte som de i de andre historiene i Lukas 15 hadde festet for sauen som var funnet, og for mynten som ble funnet. Så de feiret for at sønnen også var kommet til rette igjen. Så når det gjelder den eldste sønnen, mange tenker det at, ja, kanskje dette er den kristne sønnen. Kanskje dette er den gode sønnen. Kanskje dette er den troende. Han som holdt seg hjemme med faren. Det må jo være han som holdt seg med faren. Det må jo være et bilde på den som er kristen. De skriftlærde og fariseerne, de tenkte jo som så at dette hadde vært en helt forferdelig historie. Så langt. Og de hadde et lite håp om at kanskje den eldste sønnen nå ville bringe litt fornuft inn i denne historien. Faren hadde opptrådt seg skamfullt, og den yngste sønnen hadde opptrådt seg skamfullt. Faren hadde jo mottatt han og gjenopprettet forholdet med han og festet for han, og dette var skamfullt i fariseernes øyne. Og så var det liksom det at de sier at, ja, den eldste sønnen, det var man. Det har vi satset på. Han vil kanskje bringe litt fornuft inn i denne historien. Så la oss se på vers nummer 25. Nå var hans eldre sønn ute på marken. Da han var på hjemvei og nærmet seg huset, hørte han musikk og dans. Det står her at han var ute og arbeidet. Han var opptatt med å arbeide. Det var jo noe som fariseerne likte. De likte arbeid. Arbeid var liksom det som frelste de. Det er helt klart at dette her var fariseerne sin kandidat. Når det står at denne eldste sønnen arbeidet, så er det kanskje noe som vi tar med en viss klype salt, for hvis dette var snakk om en adelsfamilie, og han var sønn til selveste adelsmannen, og han var ute på markene, og faren kanskje var hjemme i hovedhuset, så er det veldig trolig at denne eldste sønnen hadde mer en overseer, altså en ledende posisjon. Så han satt kanskje, jeg vet ikke, kanskje han var ivrig, gikk rundt og sjekket at alle arbeidet, men det kan også være det at han satt under et tre og bare liksom så det at, ok, han jobber. Så vi vet jo ikke hvor hardt arbeid han gjorde da, men han arbeidet. Og vi ser jo det at faren hadde ikke informert ham. Det leser vi i vers nummer 26, hvor det står, at han kalte på en av tjenerne og spurte hva alt dette skulle bety. Han visste ikke hva som skjedde, så faren hadde ikke informert han. Og dette er kanskje veldig overraskende for mange med denne historien, at faren ikke hadde sagt til den eldste sønnen det at «Hei, den yngre broren din kom hjem, og nå skal vi ha fest». Det høres ut som det var naturlig, men i stedet for så blir han altså i vers 27 så blir han informert av andre. Denne tjeneren da svarte han, din bror er kommet, og fordi din far fikk ham tilbake i beste velgående, har han slaktet gjøkalven. Så vi ser det at det var andre som informerte han om hva som var skjedd, ikke faren. Nå er det sånn i Midtøsten på denne tiden at det var ofte den eldste sønnen som planla festene. Dette var hans oppgave, fordi at han var den førstefødte. Særlig gjaldt dette festet som var gjort til ære for faren. Det var liksom den eldste sønnen som skulle arve mesteparten av arven. Det var vanligvis han som planla og arrangerte store fester. Så det at han ikke var informert i det hele tatt over at en fest skjedde, var ganske oppsiktsvekkende, egentlig. Og tenkte i det at
Vi snakket om det at en gjøkalv kunne mate opp til 200 mennesker. Tenk hvis hele landsbyen var der, og han visste ikke om det. Det er helt uforståelig. Så hvorfor gikk ikke faren til den eldste sønnen, kan du kanskje spørre. Jeg vet i så fall jeg lurte på det, når jeg holdt på å studere dette her. Jeg tror det at den faren gikk ikke til den eldste sønnen og informerte han, fordi at han visste at den eldste sønnen ikke var glad i den yngste sønnen. Og han var jo heller ikke noe glad i faren som vi kommer til å se. Og han, altså eldste sønnen, hadde ikke grepet inn tidligere når den yngste sønnen kom og spurte etter arven sin. Han hadde ikke kommet inn mellom de og forsøkt å liksom være et mellomledd mellom de to og forsøke å få de til å komme til fornuft, noen av de. Han brydde seg rett og slett ikke. Det er jo faktisk det verste. Det er jo det å ikke bry seg. Altså, det er det som Gud sier at ja, hvis det er bra om vi er varme, eller om vi er kalde, men om vi er sånn, ja, sånn midt imellom, sant? Både kald og varm, og hverken det ene eller det andre, så blir han spyttet ut. For enten så liker du kald drikke, eller så liker du varm drikke. Du liker ikke kald kaffe, og du liker ikke varm brus. Så det vil du ikke ha i det hele tatt. Og det å være sånn, ja, sånn litt grann varm og litt grann kald, at du liksom sånn i midten, det er et dårlig tegn. Det er et tegn på, åndelig sett, så er det et tegn på at du bryr deg ikke, egentlig. Du er egentlig bare opptatt av deg selv. Denne eldste sønnen, han hadde tatt imot arven sin med glede. Han var glad over at han hadde fått vite hva han skulle arve, at han skulle arve 2/3 av eiendommen og alle eiendelene. Og han hadde ikke noe forhold til faren, han tenkte bare på seg selv. Og når vi leser om at han var ute på markene, så er dette også kanskje en passende beskrivelse på hans forhold i familien. Han var ikke inne i sentrum i familien, han var ute på markene, og når det gjaldt familien, når hans posisjon i familien. Den yngste, han var ute i et fjernt land, den eldste var ute på et fjernt jorde, eller mark. Begge kom hjem igjen, men mottagelsen var helt forskjellig. Slutten på dagen står det at det var, og dette var sikkert en stor eiendom, så derfor hadde han ikke hørt musikken og dansen før, men det står det at han først hørte musikken når han nærmet seg. Dette er jo et bilde på Guds store rike som er så omspennende at det ikke går an å forstå det en gang. Og han hørte musikk og dans. Opp til nå så har det bare vært skamfulle hendelser, og alt har vært imot det som fariseerne mener er rett. Og fariseerne og skriftlærde, de likte å bli dratt med i fortellingen her, sant? Og de var jo eksperter på dette her med ære og skam, og de skjønte ikke at dette var myntet på de, men Jesus, han var fantastisk i å fortelle historier. Han var god til å fange de som lyttet på han, og her hadde han liksom grepet de inn, kan du si. Og fariseerne og de skriftlærde, de skjønte ingenting om dette med guddommelig nåde, Guds kjærlighet, Guds medfølelse og Guds tilgivelse. Sånne ting hadde de ikke noe forståelse for. Og nå håper de på at den eldste sønnen skal bringe litt fornuft inn i historien. Så her kommer fariseeren. Ja, jeg kaller den eldste sønnen faktisk for fariseeren, for det er han et bilde på fariseeren. Han bryr seg ikke om faren og broren. Han later som om han er i
farens hus. Han later som om han er pliktoppfyllende, og han later som at han gjør det som faren ønsker, men egentlig så er han ute etter prestisje og ære. Når det står om musikk og dans her, så er det symfonias, som betyr musikk, og så er det korus, som minner jo veldig på det ordet som vi har, kor, altså at en synger, og det blir oftest oversatt i Bibelen som en slags runddans. Dette var en dans som bare menn deltok i, og da sang de og danset rundt i en ring mens de klappet. Og det er sånn som gjerne kunne høres et godt stykke borte hvis det var mange som gjorde det. Det var feiring her altså, med gjøkalven, og dette da var på slutten av dagen, det var etter at arbeidet var ferdig, og de kunne slappe av, og de koste seg med en god fest. Men dette var altså en veldig spesiell fest. Og den eldste sønnen, når han finner ut at det her er, så er han er sjokkert, han er overrasket, han er forvirret, han er mistenksom. Det var alle fariseer her, de var veldig mistenksomme. De var veldig mistenksomme overfor folk som var glade. For de skulle ikke være glade, de skulle jobbe. De skulle tjene frelsen sin. Når vi leser det, så ser vi det at dette skjer plutselig, men en fest som dette, en sånn stor fest, den har sikkert vært planlagt lang tid i forkant. Det har sikkert tatt månedvis med forberedning. Faren har kanskje forberedt en fest. Han har kanskje ikke visst om den yngste sønnen skulle komme tilbake igjen, om han ville få feste for han. Og kanskje han hadde tenkt at dette ville bli en fest for den eldre broren når han skulle ta over. Men sånne fester, store fester, det tok lang tid å planlegge. Måneder med forberedning. Og noe av dette her er jo det at grunnen til planleggingen er jo det at egentlig så tar jo de ikke over, de som arver, tar ikke over eiendommen før faren er død. Så dette var liksom en slags planlegging for fremtiden, kan du si. Så han sikkert hadde tenkt på, ja, ok, hva om jeg dør snart, da må ting være klart at de kan ordne ting opp. Og dette var da planlagt på forhånd. Og dette her var sikkert den største festen som noensinne hadde vært i denne familien. Og kanskje det var den største festen de hadde hatt i denne bygden hvor de bodde. I denne landsbyen. Det kan det være. Og dette var, som sagt, altså skamfullt av faren, i så fall sånn som fariseerne så det. Men for å gå tilbake igjen til teksten, vers 26, så står det, så kalte han på en av tjenerne og spurte hva dette skulle bety. Den eldste sønnen, han løp ikke til faren for å spørre. Han spurte en tjener, og paidion betyr en ung gutt, så dette var en ung tjener. Og unge gutter, unge tjenere, de var ofte ikke med. De eldste tjenere var sikkert med på selve festen. Men de som var yngst, de var kanskje utenfor. Kanskje det var 100-200 gjester. Og det var jo sånn når du snakker om denne gjøkalven, sant, at det var ikke sånn at alle spiste seg en svær T-bone steak på denne tiden. Sant? Det var sjelden at de hadde kjøtt til mat. Det var som oftest grønnsaker, brød, veldig mye brød, sånne små brød rundt. Og så hadde de mye frukt og dadler, de hadde druer, vin. Ja.
Men og da så var gjerne ikke de yngste tjenere, de var gjerne ikke med på denne store festen. De holdt seg gjerne i nærheten. Det er ofte sånn at når du er ung og det foregår en stor fest, så er det av og til at de liksom holder seg i nærheten eller på på hva som skjer der inne. Så de liksom forsøker å få med seg litt. De holdt seg liksom i nærheten. Men da spurte altså sønnen hva som var på ferde. Altså, han kom med en utspørring, sier hva dette her betydde for noe. Hva skjer? Hvorfor ble ikke jeg spurt? Det er egentlig som ligger i spørsmålet hans. Og så sier de i vers 27, altså, din bror er kommet tilbake, og fordi din far fikk ham tilbake i beste velgående, har han slaktet gjøkalven. Den eldste broren har ingen som helst glede over broren, eller faren heller, selv om han ikke hadde likt broren. Hvis han hadde vært glad i faren, så hadde han vært glad over at faren var glad. Men det var han heller ikke. Han hadde ingen glede. Det eneste han tenkte på seg selv, han tenkte sikkert på at nå tar han, faren min, han holder på nå også å bruke opp alle disse pengene, så alle disse ressursene som han har planlagt til denne festen. Det er ikke sånt som går til meg, det går til han yngste i stedet for. Og dette var jo hans største frykt, kan du si, at broren skulle komme tilbake i god behold. Broren var ute, han hadde fått sitt, alt resten nå skulle gå til den eldste broren, og det at broren kom tilbake og ble funnet i god behold, det var dårlige nyheter for den eldste. Ordet her for i god behold er hygieno, som vi får ordet hygiene for. Det betyr egentlig helhet. Og ofte så blir ordet hygieno koblet til ordet shalom, altså fred. Kan jo si da at den yngste sønnen blir mottatt i fred. Det er egentlig et fint bilde, men det var dårlige nyheter fordi at faren hadde brukt opp ressursene til festen her. Og denne festen er jo da et bilde på himmelens glede. Han kan ikke ta del i denne skamfulle hendelsen, denne broren, for han er jo en, som vi har sagt, eller som jeg har sagt, han er egentlig i bunn og grunn en fariseer, og han vil ikke ta del i denne skamfulle hendelsen. Broren hans har opptrådt, skal jeg si, han har opptrådt skamfullt, faren har opptrådt skamfullt, og så leser vi i vers 28 at han ville ikke gå inn. Fariseerne anklaget jo Jesus og lurte på hvordan han kunne spise sammen med syndere og de som var lavtstående, utkastende, altså de som var kastet ut av samfunnet, kan du si, de lavtstående. Men Kristus' største glede var jo å motta syndere, disse her som var umoralske og utstøtte. De inviterte han inn, og legalistene, sant, de mente dette her var en skandaløs oppførsel. Den eldste sønnen ville ikke glede seg sammen med faren, og dette her er, folkens, ikke noe bilde på en troende. Det er ingen kristen vi snakker om her. En sann kristen vil fryde seg sammen med Gud når noen blir kristen, når noen omvender seg. Dette er bare sinne og sjalusi. Og fariseerne ville vært enige i dette her, når de hørte det i historien, at han ikke ville gå inn. Så legalister, de tror ikke på nåde. Legalister forstår ikke dette med fri tilgivelse, eller sann tilgivelse. Legalister forstår ikke dette med fjerning av straff. Og legalister forstår ikke ideen om at andre påtar seg straffen deres. Eller hånen deres, kan du si. Alle trodde at den eldste sønnen var glad i faren sin. Her ser vi hans sanne natur, at han ble sint.
Vi ser at han var religiøs, en hyklersk person. Og det er mye av dette i verden i dag, og folk de vil tjene veien sin inn til himmelen. Og det er sånn som vi finner i andre religioner, jo mer gjerninger og jo mer de er villige til å lide, så jo større sjanse er det for at de kan komme opp til himmelen, eller å klatre seg opp til guden sin. Vi finner det jo også i kristendommen at det er mange som tror at det er en sånn vektskål, og hvis du har gjort flere gode gjerninger enn onde gjerninger, så vil du komme til himmelen. Dette her er ingenting, det står noen ting i Bibelen om. Dette er bare sånn som folk tror. For det er liksom menneskets naturlige måte å tenke på. Frelse kommer til de som er fattige i ånden. Hvis du vil se videoserien om salighetene, så begynner det med det at vi innser at vi er fattige i ånden. Gå gjennom denne prosessen fra saligprisningene, altså det som jeg kaller for salighetene. Du finner de på bloggen min der. Det begynner med at den er fattig i ånden. Det er da vi kommer der, når vi innser at vi er fattige i ånden, at vi kan bli frelst. Og vi må innse at vi er åndelig konkurs. Vi må innse at fremfor Gud så er vi tiggere. Sønnen har muligheten til å ære faren, men sannheten er at han også er en opprører. Den eldste sønnen, han er også en opprører. Men det er han har et skjult opprør i stedet for et åpenbart opprør, sånn som den yngre broren hans. Han er en hemmelig synder. Han skjuler lystene sine. Og nå vet vi at han hater både faren og broren. Han er en fariseer. Han vil ikke glede seg med faren og med broren. Hyklerne, de holder seg nær Guds hus. De er religiøse og moralske. De har ikke noe samfunn med Gud. De er primært opptatt med seg selv. De er triste, de er melankolske, de er tomme, de er uoppfylte. I Matteus kapittel 23 og vers 27 så sier Jesus: «Ved dere skriftlærde og fariseere, hyklere, dere dere er som hvitkalkede graver, som nok ser vakre ut utenpå, men innvendig er fulle av dødningebein og all urenhet.» Dette var Jesu karakteristikk av fariseerne og de skriftlærde, disse hyklerne. De ville tjene sin egen belønning og tjene sin egen stilling. De ville fortjene det, de ville jobbe seg opp til det. Og de mente det at du trengte ikke å angre. Du er god nok som du er. Du er et godt menneske. Dette her er ting som vi gjerne har hørt før. Du er et godt menneske. Ja, du trenger ikke bekymre deg. Du er et godt menneske. Hvis du gjør gode ting. Jeg kan si at den sier at så lenge du ikke trenger å angre, så kan du ikke bli frelst. Jeg kanskje skal si denne en gang til, det var kanskje litt komplisert. Altså, så lenge du ikke trenger å angre, så kan du ikke bli frelst. Så hvis du ikke angrer i livet ditt på det du har gjort, så er du umulig frelst. Vi må angre på syndene våre før vi kan bli frelst. Det er to typer syndere. Vi har den religiøse, og vi har den ureligiøse, eller jeg vil si den ikke-religiøse da. Og disse to sønnene er bildet på hver sin. Faren er her for begge to. Gud er der for begge to. Han er villig til at alle skal komme til han. Og nå har vi altså begynt med historien om den andre sønnen. Dette er så langt som jeg ønsker å gå i dag. Så se ut etter video nummer 5, så forhåpentligvis skal komme i begynnelsen av neste uke. Neste uke så skal vi altså se den sjokkerende, skal vi si den skamfulle, avslutningen på denne historien. Når faren kommer for å snakke med den eldste sønnen, det skal jeg ta opp i neste video. Så jeg håper at denne videoen har vært en velsignelse for deg.
Håper det at du får en god dag, at Gud er med deg. Gud velsigne deg.